kveld møter deltakerne komikeren Knut Lystad. Han utsettes for det norske humorpolitiet, hypnotisk tankeoverføring. Du elsker sjokolade. Den gjør ikke det da. Og en håpløs gameshow-deltaker. Det er tidlig morgen i Oslo. 80 nordmenn står i dag overfor valget om de vil og tør la seg hypnotisere. Hvem Torgrim Holte klarer å dra med seg inn i hypnosens verden, vet vi først om noen timer. Jeg heter Nancy Malerie, 21 år. Navnet mitt er Dagny Skjæran. Jeg heter Veronica Opphøg, og jeg synes dette er kjempespennende. Det var kona min som overtalte meg til å bli med. Jeg elsker sånne astrologiting og sånn, så jeg synes det er kjempegøy. Jeg tror ikke jeg tør å la meg hypnotisere, for jeg er så livredd for jeg ikke skal våkne opp igjen. Og jeg tror virkelig at jeg kan bli hypnotisert. Og det håper jeg virkelig også. I løpet av den 4 timer lange bussturen til Göteborg bruker deltakerne tiden til å avgjøre om de virkelig vil la seg hypnotisere. Venninnene Bente og Nancy reiser sammen fra Oslo. Og Nancy har bestemt seg for å være blant deltakerne som går ned på studiogulvet. Hvis jeg blir hypnotisert av den Tristan jeg er i, det er ikke noe jeg bestemmer over selv. På en måte. Så jeg synes det bare er gøy, ja. Så jeg håper han velger meg. Jeg har kjempelyst til å prøve det. Så forventningene er høye der. Noen av deltakerne er overbevist om at de ikke kan la seg hypnotisere. Elisabeth er en av skeptikerne i gruppen. Jeg er med på over grensen for å teste grensene mine om jeg kan bli hypnotisert. Jeg er litt skeptisk til det, og derfor er jeg nødt til å prøve om det går an å hypnotisere meg. Jeg har lyst til å prøve. Jeg har bestandig vært litt fascinert av hypnose på de programmene jeg har sett. Og jeg synes det ser veldig spennende ut, og nok så merkelig, så men om jeg er i stand til å bli hypnotisert, det får vi jo se. Deltakerne nærmer seg svenskegrensen, og i studio venter gjest Knut Lystad, som på sin side virker meget mottagelig for hypnose. Jeg kunne sikkert blitt hypnotisert, jeg. Jeg er litt påvirkelig, jeg. Så det er klart at jo, hva sa jeg? Hvor var vi? Når du sier at studioet er like om hjørnet, så kjenner jeg at pulsen er litt høya. Nå er jeg spent, altså. Da skal jeg bare gå i dusjen, og så er vi klare til opptak. Takk skal du ha. Velkommen skal dere være alle sammen til programmet Over grensen. Kveldens gjest er en komiker som er mor av nasjonen i en mannsalder. Vi kjenner nok best fra KLM og nå sist som Ulf fra Karl & Co. Mine damer og herrer, Knut Lystad. Det står i dag bak til Knut. Nei, det står ingenting. Mutterne har glemt å si det. Gislefoss, eller? Ikke Gislefoss, ikke Ulf i dag. Nei, det er Knut. Nei, for de fleste av oss kjenner det best som Romsdal. Ja. Fra KLM. Det er en stund siden nå. Jeg ser på bildet og sånn, blant annet. Ja. Ja. Ja, det er riktig det. Men da har jeg et spørsmål, og det har jeg alltid lurt på. Ja. Det, blir det noen flere ekspedisjoner? Ja, det er artig at du skulle spørre om det. For det er mulig at det kan bli. Det avgjøres i disse dager om vi muligens skal lage en serie til. Men det er litt tid fremover da. Det tar jo lang tid å skrive en sånn serie, og så skal den spilles inn. Ja, ikke sant. Og redigeres. Ja. Så det er sånn 2075 kanskje. 2075. Ja. Kanskje litt før. I alle fall så skal du få lov å sette deg bak og nyte hypnoseprosessen. Så fint da. Vær så god. Da, mine damer og herrer, skal vi ha folk fra salen som har lyst til å bli hypnotisert ned på gulvet til meg. Elisabeth, Torbjørn og Nancy er blant de frivillige som går ned på studiogulvet. Hvis det er noen som nå har lyst til å gå og sette seg, så har dere sjansen til å gjøre det nå. Etter hvert så mister dere den sjansen. Da vil jeg at dere skal lukke øynene. Det er nå vi avdekker hvem som vil, hvem som tør og hvem Torgrim klarer å hypnotisere. For å unngå at dere der hjemme skal bli hypnotisert, så legger dere vekk mikrofonen. Det første Torgrim gjør er å forsøke å sette hver enkelt inn i en søvnlignende tilstand. Det gjør han ved å få deltakerne til å fokusere på hans monotone stemmebruk.
Det ikke gitt at deltakerne kan la seg hypnotisere. De i tvil, vil Torgrim sannsynligvis ikke nå frem. Elisabeth kunne fortelle oss at hun var skeptisk til hypnose. Ved å være blant de frivillige på studiogulvet tar hun faktisk det første steget inn i transe på egen hånd. Torgrim tar over kontrollen. Elisabeth. Elisabeth, hvor du kommer fra? Sykkelvern. Tror du på hypnose? Nei. Ikke det hele? Elisabeth blir med oss videre. Nancy lar seg lede inn i transe, og skal etter det korte møtet med Torgrim ikke være i stand til å huske tallet 7. Går det bra? Ja. Fin følelse i kroppen. Ja. Hva heter du? Nancy. Nancy. Hvor gammel du? 21. 21. Du flink i matematikk, Nancy? Ja, som passer. Ok, kan du telle fra 1 til 10 for meg? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Hvor mange fingre har du? 10. 10 fingre. Kan du telle fingrene dine for meg? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Har du 11 fingre? Ja. Ja, og det har du hatt det. Har du hatt det lenge? Ja, i det siste. I det siste har du hatt det, så. Testen vellykket, og Nancy settes igjen av stolene. Torgrim bruker tid på Torbjørn. Til tross for Torbjørns positive innstilling, når ikke Torgrim frem. Prosessen har vært i en time, og de utvalgte deltakerne nå klare for å møte Knut Lystad. Bente, Eivind, Elisabeth, Nancy og Tonje nå hypnotisert. Elisabeth 25 år gammel, butikkoordinator og livredd for edderkopper. Men hun vil langt fra virke redd når hun i neste skets slakter Knut Lystad og KLMs humor. Jeg venninnegjengens av og til store klovn. Jeg prater alt for masse scene og klarer ikke å sitte stille. Torgrim gjør Elisabeth til øverste leder av den nyopprettede instansen Humorpolitiet. Elisabeth slår hardt ned på Knut Lystad og KLMs humor, som hun mener gjennomsyret av seksuelle undertoner. I tillegg tror hun at Knut har en bombe gjemt på kroppen. Når Torgrim klapper i hendene, prøver hun desperat å tilintetgjøre den. Knut Lystad har laget utallige populære TV-serier sammen med KLM. Men hva skjer når han selv blir satt på prøve av sjefen for norsk humorpoliti? Når du våkner opp nå, så er du sjefen for det norske humorpolitiet. Du føler at Knut Lystads humor en stor fare for det norske folk, og du gjør alt du kan for at han ikke skal komme med morsomme kommentarer. Våkne opp. Hei, hei. Ta imot kveldens gjest, som denne gangen neppe har tatt turen over grensen i Kano 11 Gris, Knut Lystad! Skjønner gjest her i kveld, da. Er ikke dette diskuteringen av humor? Bare vent litt. Knut, du har vært aktiv innen humor i 30 år. Ja. Så å si. Hva det morsomste du har gjort? Det morsomste, det jo ikke egentlig opp til... Du har ikke gjort noe morsomt, du. Nei, det det jeg sier. Nei. Det ikke opp til meg å bedømme, det jo opp til andre egentlig. Nei, bortsett... du var morsom når vi var små. Du har ikke... Det jo ikke mer enn et par år siden. Det. Nei da. Men, nei, men altså, det morsomste jeg har gjort, det har jeg egentlig ikke gjort enda. Jeg skal... jeg tenkte jeg skulle gjøre det senere. Jeg må jo ha noe å se frem til, ikke sant? Mm. Du sjefen for det norske humorpolitiet. Ja. Aller først, hva driver det norske humorpolitiet med? Det driver med redigering av den norske humoren, og det er KLM i strøkalista for lenge siden. Yes. Dere har gått veldig hardt ut mot KLM. Hva er det som spesielt som er så spesielt med KLM? Fordi at de ødelegger moralen til ungdommen i dag. Har du noe eksempel? Har du noe eksempel? Seks. Skal du sitte og prøve seg på meg? Ja, nå trodde jeg på meg. Men det er mange som mente at du gikk over grensen den tiden med alle de prestehumorene. Ja, det var ikke noe grisetid. Det var egentlig religiøse ting som vi var litt religiøse. Religiøse ting, ja. Ja, det var seks, seks, seks og seks. Tre gamle gubber som kun pratet seks.
Er det morsomt da? Ja, det er morsomt. Ja, det er morsomt. Nei. Synes du det? Det er veldig sexy med prester. De har jo tross alt kjole på seg, ikke sant? Så det er jo klart at prestekjoler også bare har de under. Ja, men hva med den sketsjen der dere løfter opp skjorten på prestene? Er ikke det å diskriminere og spille på sex blant prester som ikke skal ha sex? Du holdt den kun opp til knærne. Nei. Det er jo kun katolske prester som ikke skal ha sex. De andre skal ha sex, de. Det er nesten avhengig av det, faktisk. Nei, det er ikke avhengig av det. Har du spurt noen annen, eller? Ja. Ja, ok. Hvordan reagerer du på det å si? Jeg lurer på hvilke flyselskap er det egentlig du jobber for? Det er i alle fall ikke KLM. Nei. Jeg kan se det. Nå angriper du altså 25 år med humor. Jeg bare leder. Det er ikke jeg som står for underholdningen. Jeg bare dømmer. Ja, men det er fint. Vi har et bilde. Du mener at dette beviser at Knut er farlig? Ja. Hvordan kan du forklare det? Jeg har prøvd noe hele kvelden. Det er ikke så lett, men jeg tror han er en berømt terrorist innerst inne. Ja, det er nok det. Beskriv hva som gjør at han ser farlig ut her. Her er det bevist at terrorisme-rynkene sitter. Pass på. Knut, jeg synes ikke humoren din er farlig i det hele tatt. En av mine favoritter er Adolf Hupp. Ja. Hva figur er det? Det er en professor i fremmedord. Mm. Han er av... Helt på trynet. Hva? Nei, han er fra et annet land. Han er fra verdens største utlandet. Det er altså, ved siden av Norge, da, så er det vel det eneste landet. Mm. Utlandet, ja. Han er sånn som forteller hva fremmedord betyr. Ikke sant? Så har du for eksempel et fremmedord som rekrutt. Det er noe man gjør på sykkelen når man skal svinge. Man rekrutt hånda. Nå snakker jeg normalt. Nei. Du skjønner, det er der hele humor ligger. At det er dialekt. Det. Snakker ikke du dialekt, eller? Jo. Jo? Er det noe gærent i det? Nei. Nei? Må du ikke kritisere andre heller, da? Hvorfor det? Det er en falsk dialekt, som min har hatt her i livet. Har du det? Ja. Hva med requiem? Requiem, vet du hva det er? Ja. Ja, ok. Og der går du inn på kirka igjen? Det går på kirka, ja. Nei, requiem, det er et spørsmål om tid. For eksempel, requiem til klokka 9, så har vi flaks. Så det er ikke kirkelig i det hele tatt. Og ikke har det noe med seksøre heller. Ja. Knut, ligger det kode bakt inn i fremmedorda i KLM-sketsjene? Ja, noen farlige koder ligger vel der egentlig. Jeg har ikke skjønt igjen hvor de ligger igjen, men det er tydeligvis andre som har gjort det, så... Nå... Ja, men den er mye bedre. Denne her er 1 centimeter. Denne er 0,5 centimeter. Bomba ligger her. Nei, det er bare mye bedre kvalitet på den. Kan ikke jeg få ta den med meg og sjekke, da? Nei. Hvis du er redd for noe. Jeg tror vi sier takk for norsk sov. Norsk humorpolitikk. Og jeg tror på tankelesing. Ja, altså jeg tror veldig mye på sånne ting som om astrologier og sånne ting. Så jeg tror jeg på. Nancy skal få møte den legendariske tankeleseren Knut Lystad. Denne gangen tror hun ikke på tankeoverføring, men ved hjelp av Torgrim og noen enkle knips klarer Knut å endre på hennes oppfatning. De fleste av oss er vel skeptiske til mennesker som påstår at de kan lese tanker. Nancy er mer skeptisk enn de fleste. Men hun har bestemt seg for å ta turen til den verdensberømte tankeleseren Knut Lystad. Ved hjelp av meg så får Knut tilgang til den informasjonen han trenger. Våkne opp. Hei. Hvorfor er du så skeptisk til tankelesning? Nei, det er bare tull. Tror du at Knut Lystad kan lese tankene dine? Aldri i verden. Jo,
Jeg kan, du skjønner. Hvordan det da? Ja, skal du prøve? Ok, nå skal jeg gjette hva søsteren din heter, ok? Hva heter søsteren din? Marian. Du har en søster, og hun heter... Du kan ikke se det der, men du vet jo, ikke sant? Hun heter... Jeg vet ikke så hvordan du finner det. Ah, ja, ja. Nei, men jeg ser det herfra, det står skrevet gjennom veien. Mariam heter hun. Er det feil? Stemmer det? Ja. Ok. Har du pratet med henne litt? Nei, nei. Jeg ser deg i krystallkulen, og jeg kan føle tankene dine. Så jeg leser jo tankene dine. De går ned via sånn spektralstråler ned i denne kulen her sånn. Og så kan jeg lese dem her sånn. Det er altså ren og slett tankelesen. Så alt får du vite gjennom den her? Alt får jeg vite gjennom den her. Okay. Er det en spøk eller? Hva? Er det en spøk? Nei, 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 nei. Nei, men jeg leser jo tankene dine. Nei, men... Jeg begynner å tro på det, eller? Ok, men, ok. Tenk på en ting som jeg ikke... Tenk på en ting som jeg ikke kan vite. Om meg? Ja, om deg. Tenk på en ting jeg ikke kan vite. Ok? Hva tenker du på? Jeg elsker sjokolade. Jeg er spent, Knut, om du klarer det. Ja, du... Ja? Du elsker sjokolade. Hvem gjør ikke det, da? Ja, ja. Men det... Det var det du tenkte på, ikke sant? Ja, men alle elsker sjokolade. Jo, men du sa at nå skulle jeg liksom finne ut hva du tenkte på. Ja, jeg tenkte det, men kanskje du tenkte det du også? Ja, men jeg leser dine tanker bare, ja. Så sa det. Ok, skal vi prøve en gang til? Er det noen som driver og prater i mobiltelefonen? Nei, det er ikke lov å ha mobiltelefonen. Kan du stille et spørsmål til Knut som du tror han ikke kan svare på? Ja. Men det må kunne sies på TV. Ja. Ja. Det var det, da. Det er ikke noe, nei. Du tenker på en ting? Ja. Hva tenker du på nå? En stol. Stol? Hvilken farge er det på stolen? Blå. Hvor står stolen den? I stua mi. Okay. Altså, dette er jo så lett. Det er ikke noe tester i hele tatt. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Det er en blå stol i stua di, ikke sant? Ja, det er det. Ja. Ja. Ja, kanskje... Begynner du å bli overbevist nå? Ja. Den siste var vel... Den var litt drøy. Den var litt drøy, ja. Ja. Jeg begynner å... Bli overbevist, ja. Men da er det vel bare én ting igjen, da, og det er betalingen. Ja, så du mener du skal ha betaling for dette da? Ja, jeg tar faktisk betalt, så... 1000 kroner er prisen, antar jeg. Ja, 1000 kroner er prisen. Vær så god. Takk. Det er betalingen. Ja. Ja, det er vel bare betalingen som står igjen, da, tenker jeg. Det var 1000 kroner, ja, takk. Jeg betaler den, ja. Tusen takk. Ja. Ja, det var betalingen, da. Det var vel 1000 kroner vi ble enige om, var ikke det? Noen rabatter, da? Nei, det er ikke noe rabatt på dette her. Det koster 1000. Det er liksom jevne tall her. Liker det best. Men... Ja, ja. Takk skal du ha. Er det noe mer du trenger penger til? Kan vi klare å skvise 1000 til, tror du? Ja, så var det 1000 kroner, da, takk. Sånn, ja. Takk skal du ha. Hyggelig at du kunne komme. Og takk for de 1000 kronene. Elisabeth møter Knut Lystad i et gameshow i regi av Torgrim. I det hun slår på klokken, glemmer hun alle svar. Knut derimot svarer overlegent korrekt til Elisabeths store begeistring. God kveld, jeg heter Torgrim Holte og dette gameshowet Kjendiskviss. Vi står her med Elisabeth på knopp og Knut Lystad. Velkommen skal dere være, begge to. Takk. Kveldens oppgave, hvem vet mest om Knut Lystad? Knut selv eller du? Nå skal vi ha like avstand her. Knut Lystad er kjent fra KLM. Hvilken humortrio er Knut kjent fra? Thomas Gjertsen! Nei. Herborg Kråkvik, nei. Hvilken humortrio?
trio. Vi må ha et svar. Tre, vet du. Ei! Da går det over til Knut. Knut? Ja, det er vel... Det er, vel er det ikke KLM, da? KLM, ja, det er det! Ja! Steik og god du er, altså! Herregud! Han er flink! Knut liker å spille golf. Hva liker Knut å spille? Yes! Fotball! Volleyball! Og? Tennis! Squash! Squash, det er jo en grønnsak. Nei. Nei, det er noe nytt. Jo, det kommer an på hva som squash. Det er sånn, ingen sånn, ja. Ok, ja. Nei, men det er vel ikke helt riktig, vil jeg det? Jo. Nei, det er ikke riktig svaret. Jeg vil ta sjansen på golf, jeg, hvis jeg... Ja! Nei, vet du hva? Nei! Vi går videre til neste spørsmål. Vi går videre til neste spørsmål. Brumund og Roms er to av brødrene i Brødrene Dal. Hva heter den tredje broren? Bent? Heter han Gaus, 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 Gaus eller Gaus? Brumund. Brumund. Hva sier du, Knut? Det var veldig nære, men... Men han satt bak. Det var Gaus som satt foran. Ja, det var nok det. Har de noen andre slektinger, forresten? Ja, altså. Må vi spille mer enn vinner, jo? Ja, jeg gjør det, skjønner du. For jeg var med på den. Du var for ung, du, den gangen. Ja. Så, ja. Men ja, jo, vi har andre slektinger. Vi har altså, vår grandonkel. Onkel Thor Heier Dahl var jo egentlig det. Mm. Og så har vi en sånn tagger som heter Van Dahl. Van Dahl. Van Dahl, ja. Og en som bor på loftet som heter Hemse Dahl. Og så har vi jo han som har forkjølet hele tiden, at det er Fedebødal. Et enkelt spørsmål. Klarer du det nå, så vinner du. Hva heter henne bak? Ja, dyme. Dyme? Ja, nei. Jeg har håndjern på ryggen til meg. Hva heter Knut Lystad? Lars Mjell. Beklager. Nei, det er mange som tar feil, altså, så det er ikke så rart. Jeg tar feil selv av og til. Hva heter du, Knut? Jeg heter Lars... Nei! Nå holdt jeg på å gå i den fellet selv. Knut Lystad. Ja. Knut er kveldens vinner, og du får et gavekort på en kanoptur for tre. Jaha, ja. Er det noen du kunne tenke deg å ta med deg på den turen? En kanoptur for tre? Ja, da er jeg så dritlig. De to andre gutta, og nå vil vi ha med noen damer i stedet, vet du. Det må bli da, ja, Mari Dahl, da, kanskje, for eksempel. Også Hønefoss, kanskje. Hønefoss, ja. Vi har også en trøstepremie til deg, Elisabeth. Jeg fortjener det, da. Ja. Du har muligheten nå til å gå tomhendt hjem. Ja. Eller du kan få en bil til en verdi av 1 000 000 kroner. Hva velger du? Å gå tomhendt eller en bil til 1 000 000 kroner? Jeg har ikke brukt for bil. Jeg går tommer. Du går tommer en tegning. Du er fornøyd med det? Ja. Damer og damer og herrer, så vi takk for i kveld. Takk for at dere kom. Er du klar over hvor mye du har betalt meg? Nei. Nei, det er vel 5 000 kroner. Hvor mye skal du ha? Jeg skal ha 1 000. Det var helt tukket av. Jeg tenkte ikke jeg tok så av når jeg gjorde det der og da, men jeg så på den også. Det var det morsomt jeg har gjort. Litt for analytisk. Jeg tror ingeniører har ikke noe å gjøre der. Du må ikke begynne å tenke logisk hva som skjer. Altså, du må bare kunne gå. Så jeg tror faktisk det kan være en årsak til at jeg ikke er klart å bli skikkelig hypnotisert. Jeg fant vel ut at det var for tung materie. Jeg trodde ikke det gikk an å bli hypnotisert, spesielt meg selv, liksom. Og det var jo en av de grunnene til at jeg gikk fram. Det var jo for å bevise at hallo, dette her er bare tull. Og så går det litt så grusomt, så det gikk. Takk for i dag. Men det var jo lite spørsmål om honorar, var det ikke det? Honorar, ja. Ja, stemmer. Var det ikke 4 000 det nå? Ja, takk.